Men først, vi skal ha rebusoppgaven, og denne går til begge lag. Følg med. Det er jo kjæresten min, da. Ja, Jan Eggum, altså. Ja. Ikke mullaen, selv om de jo har mye felles, de to. Ja. Ja. Jeg har fått beskjed av mammaen min at jeg ikke skal si så mye stygt om mulla Krekar, fordi da kan jeg få livvakter og sånn. Ja. Men jeg har også fått beskjed om å ikke si så mye stygt om Jan Eggum, for da får jeg hele visebransjen etter meg. Og det er ikke å spøke med, altså. Nei, Kari Svensen med banjoen. Ja. Men både Jan Eggum og mulla Krekar er jo, altså de har jo, begge er veldig sånn karismatiske og... De har flere hundre fans. Ja. Mulla Krekar ble dømt på mandag og arrestert på tirsdag. Han ble dømt for mordtrusler. Han anket på stedet og sa at alt var fabrikert, så gikk han hjem til seg selv, logget seg på og truet mer. Det er jo typisk Mulla, han får ikke sove om kvelden før han har truet noen på livet. Det er liksom, sa du godnatt da? Nei, jeg sa fatva. Jeg vet ikke. Påsken står for døren, og da har man valgt å arrestere og fengsle en skjeggete fyr med tvilsom omgangskrets. Som påstår at han er en religiøs leder. Det blir det kjent, gjør det ikke det? Trua Kjell Magne Bondevik også, og da tenker jeg, det er ulempen som er hemmelig adresse. Du får ikke avise på døra, så han tror jo at han er statsminister fremdeles, ikke sant? Han sier jo ikke at han kommer med trussel, han bare informerer om hva som står i Koranen. Jeg visste bare ikke at Erna Solberg, at det sto noe om henne i Koranen. Men det er jo litt sånn popstjernetakter over han nå, da. Det at han liksom angriper kamera og mikrofon og sånn. Jeg har jo sett det før. Ja. Ja. Bjørka, så tenkte kanskje det kunne vært noe for kirkelig kulturverste. Hvis kanskje Erik Hillestad kunne tonsatt noen av truslene, eller... Det er jo gjort noe vakkert ut av det. Ja, det er popstjerne. Prøv å se litt positivt på det. Men det er ikke bare popstjerne, for jeg husker også... Det er flere som angriper kamera, for det kan være veldig truende, ikke sant? Plutselig med masse lys og sånn. Jeg husker Julius i dyreparken. Jo, men han gikk også helt bananas, ikke sant? Og slo vekk og holdt det gående. Det er ikke alltid så lett det der. Det er ikke det minnet jeg har av Julius. Jo, han ble sånn etter hvert. Du må huske på at mulla Krekar har ikke alltid vært gammel. Du må tenke på at mulla... Nei. Han var også jul. Jo, nei. Du må huske på at mulla Krekar også en gang var et lite asylbarn. Som ble truet med å kastes ut av Gerhardsen. Der satt han på gjæret med lille shortsen sin og det lange skjegget. Men mulla har altså vært lenge i Norge og stadig truet sine motstandere med døden, samtidig som norsk lov beskytter ham mot å sendes tilbake til Irak, fordi han kan bli henrettet der. Så det han driver med minner vel på mange måter om å ringe på og stikke av der han selv bor. Det, selv om det i fengsel er jo livsfarlig, for der kan han rekruttere andre, ikke sant? Det vet man. Men for å virkelig få han til å få helt noia, så skal vi si det er fullt i alle fengsler. Du skal til kvinnefengsel i Fredrikstad. Ja, og Shabana Rehman skal bære deg dit. Ja, for det er verre straff enn fengsel, må du være sykehjem. Jeg tenker på den banden som mulla Krekar kommer til å rekruttere i fengselet. Når de kommer ut nå, flere hundre av dem som han har rekruttert her, går rundt i gaten og roper. Og det... Leve mullan! Mullan ruler! Vi er ikke noe redde for at Allah skal høre på han. Altså, vi frykter jo ikke Gud og Allah i sånne sammenhenger. Vi skjønner jo at Gud og Allah synes bare det er irriterende med sånne fans, ikke sant? Jo, men det er jo sånn som det er de der som er så mot Allah og Gud, som de der unge jentene er mot Justin Bieber, som står og kaster truse på scenen. Det er jo ikke sånn at du jubler for det. Du bare tenker, åh, så slitsomt, få dem vekk, ikke sant? Så man er jo ikke redd for det, man er redd for tilhengerne. Er det noen som vet hvem de tilhengerne er? Det var de som kastet stein mot, mot TV2s reportere. Som stod og skulle filme. Ja. Da var det en gruppe, det var 5-6 stykker. Mm. Der hadde jo mulla Krekar satt tonen allerede på tirsdag, da han overfalte TV2-team. Og TV2 har anmeldt ham for overfall. Mens mullaen påstår at han kaller det glimt i øyet. Det var vel kanskje ikke noe angrep, det var vel heller en
utdyping av islams syn på TV 2, tror jeg. Ja. Kan det jo hende at han bare ikke er fan av TV 2, ikke sant? At han liker NRK? Tenker det, og jeg tenker det som du sa, Kaja, i begynnelsen, at man blir jo litt redd av og til for at han liksom, jeg lurer på, ser han på nytt liksom, han interessert? Men så sjekket jeg at det gjør han ikke. For på Al Jazeera, akkurat når vi går, så går det jo hvem kan slå Krekar og Kjus. Og rett etterpå så kommer skutt på skutt. Erna Solberg, hun sa at hun var glad for dommen fordi at den beviser at man ikke kan true seg til opphold i Norge. Jo. Og jo mer du truer, jo lenger får du bli.